Sannheten det at Jesus har seiret. Og hvis menigheten ser det, at Jesus har seiret, så har han gitt oss listerområdet, det der vi jobber. Han har gitt oss lister. Men så det spørsmål, hvordan skal vi innta det? Det jo der det Altså, Israel, skal du høre her, Israel hadde jo, når de var i Egypten, så hadde jo Gud fortalt dem at de skulle innta Kanaans land og Israel. Ikke sant? Men de ble jo der i cirka 400 år. Og ørken og Egyptemenigheten, hvem det? Jo, det de som lar verden styre igjen. Denne verdens Gud, hvis den styrer mye av menigheten, så de underlagt Egyptens ånd. Men de var Guds folk. Men de var treller. Og hva verden gjorde, de måtte gjøre hva egypterne gjorde, og hva farao sa. Og de måtte bare trelle og lage tegelstener og stå på. Sånn det med enhver kristen og enhver menighet som ikke fornyet i sinnet. Og så kom de ut da. Men så det da ørkenmenigheten. Det jo den menigheten da som begynner å gå. Og de opplever Guds under mye. Hver dag så opplevde de egentlig med store mirakler. Men det som skjedde, de modnes ikke. Hvorfor ikke? Og her på punktet. Guds ord fikk ikke tak i dem. De var omtatt med omstendighetene, og gikk det ikke som de ønsket, og det ble servert for dem, så var det klaging. Ja, syting. Og man har jo levd også mye i menighetsliv, og man har sett det mange ganger, så har det begynt så bra, og enighet, og så kommer det noe som spriker, og så begynner det å dø hen. Fordi vi ikke underlagt Kristus og hverandre, og det han vil. Så de måtte da gå i ørkenen i 40 år, og i de 40 årene som vi har snakket om, så døde en hel generasjon, og det kom opp et helt nytt folk. Men det var to av lederne som ble bevart på grunn av tro. De tok ikke imot ordet. Altså, det så viktig hva dere hører, og når det blir undervist når Josuas bok, gå inn i det. Når du hører om det, begynn å lese det, du kommer til å få åpenbaring om det, og det kommer til å berike deg. Så det er så viktig, fordi vi venter stadig på noe nytt og på nytt, så glemmer vi alt som har vært, og så vokser vi ikke, vi venter bare på noe nytt, og så noe nytt, ja, det likte jeg ganske bra. Nei, det likte jeg ikke. Det barna. Mamma, jeg liker ikke akkurat det. Jo, vi spiser sånn her i dag. Ja. Altså, derfor menighetens funksjon mye over, som jeg ser det, en ørkenmenighet som ikke klarer når det begynner å bevege seg og skal inn i Kanaans land, så det noen som sier, nei, jeg ikke enig i det og liker ikke det, men at da må det jo være et veldig klart lederskap som vet strategien, hvordan man vil og hva man går videre. Så det i grunnen bare litt av det som vi har drevet med, og så kan jeg ha som utgangspunkt å lese i dag fra kapittel 5, vers 13. Da Josua var ved Jeriko, det i Josuas bok 5:13, skjedde det at han løftet blikket og så, og se, en mann sto rett ovenfor ham med en trukket sverd i hånden sin, og Josua gikk bort til ham og sa til ham, er du med oss, eller med fiendene våre? Da sa han, nei, men jeg er høvdingen for Herrens hær. Nå jeg kommet, og Josua falt med ansiktet mot jorden og tilba. Så sa han til ham, hva sier min herre til sin tjener? Da sa høvdinger over Herrens hær til Josua, ta sandalen av foten din, på stedet du står på hellig. Og Josua gjorde så. Så vi takker deg for åpenbaringen sånn. Og takk for du ser hva vi i menighet, og hva vi ønsker å se i hele dette området, ja, hele vår nasjon. Og du hjelper oss bare ta steg videre i Jesu navn. Amen.
Altså Gud hadde gitt dem landet. Ikke sant? Og nå, etter at de hadde gått over Jordan, det var jo utrolig hva lederskapet vågde. Og dette er jo et bilde på Golgata, så Jordens flod, Jordan betyr død. Og tenk at arken, som et bilde på Kristus, gikk ned. Ikke sant? Når Jesus døde på korset, så døde døden. Altså, seieren vunnet. Amen. Det jo helt klart. Og nøkkelen i dette der jo det at når Jesus ropte, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Så ble han gjort til synd, og han fikk smake helvetes gru og smerte og ble skilt fra far i himmelen, og der var forsoningens dybde. Tenk, der forløste han hele menneskeheten. Så hele menneskeheten løst. Evangeliet forteller om at du skal ta imot og gå videre og bli fostret i den Herre Jesu navn. Så seieren, vi født inn, når vi blir født på ny, inn i å leve i seier. Vi født inn for å leve i triumf. Og derfor var det at de skulle ta med steiner opp, som fortalte det om det kjempeundret at prestene sto til at hele folket hadde kommet over. Derfor ser du hvor viktig det med et lederskap som står når vanskeligheten store og utfordringen, for dette var jo et kraftig trosteg. Det sto som en vegg der, og de måtte stå der. Kommer det ikke? Men de sto der fast, står det, så de kom over. Og så tok de steiner fra bunnen og gikk til Gilgal, som betyr avveltningsstedet, og som Gamle Testamentets Golgata. Hvor vi må tilbake stadig ha åpenbaring. Den seieren Jesus vant. For både du og jeg har svakheter i livet vårt. Og vi blir fristet, og vi blir testet. Men vi vil tjene Jesus, det det som og komme videre. For vi blir så bunnet i tankelivet vårt, mange ganger fordi at jeg vant til det, og så vil jeg ha det, og så vil jeg bare ha det. Ja. Vi kan ikke ha det slik. Nei, for Gud ny hver dag. Og det å få begynne å ruske litt i oss, og dess eldre man og dess eldre menigheten dess mer rusket det å komme videre. Ja, man bare, det jo et faktum. Og nå da, så var det jo i den posisjonen da, at de måtte tilbake til Gilgal. Hvorfor disse steinene, spurte etterkommende senere? Jo, det der seieren ble vunnet, hvor vi blir skilt fra Egyptens ørkenskamp. Og begynte å gå inn for å erobre det Gud har sagt oss i flere hundre år. Og så opplever vi da enkelte ganger, nå hører vi om vekkelse i Amerika, vi gleder oss over det, og så videre. Men det går an, altså, hva skjer på vårt sted? Men vi må jo ha klarhet hva vi skal gjøre her. Vi må ha klarhet hva vi vil her. Vil du være med å betale prisen her? Vil vi avsette ting for at han skal føre oss videre? Det jo det der det ligger, på Borhaug og hvor som helst. For Gud vil. Han kan ikke gjøre noe mer enn han har gjort, for det ferdig. Han har gitt en sånn rikdom. Når det gjelder, det jo styrter ikke alle sammen. Hvordan vet jeg det? Jo, jeg har et testamente. Halleluja. Og i testamentet forteller hvor rik jeg Noen var med. Ja, men vent. Så derfor vi så avhengig av at du ber hver dag om åpenbaringen sånn, og at du har tid med ordet. Tid med ordet, så Gud har tid med deg. Så han får tale til deg. Stillhet så dyrebart. Amen. Så Guds stemme, at du kan høre den. Og du vil det noe man lærer seg opp til. Så, halleluja. Det det man sier på ungdomsspråket, knallstert. Men nå var det at Josva sto hjelpeløs. Han sto hjem for en ny hindring. Han hadde fått klarhet. Gud hadde fortalt dem hva de skulle gjøre for å gå over Jordan. Og nå var Josva i bønn alene. Faktisk ser det ut sånn. Så kommer høvdingen over Herrens hær. Og han var helt litt usikker til å begynne med, du for oss eller imot oss? Men han sa ingen av delene, jeg høvdingen over Herrens hær. Hvem det? Det jo Jesus, ikke sant? Som kommer der han får besøk. Og så får han oppskriften hvordan han skulle innta den byen som var svært vanskelig å innta. Kan du tenke deg?
Sånn det hvert steg I Gud har jo I detaljene egentlig planer I livet vårt om vi vil inn I hans dirigering. Og spesielt I en menighet som det eneste han har, som kan være med å forandre et sted, en by. Amen. Noen av oss har lest vekkelse, ikke minst Wesley-brødrene, hvor de hadde vekkelse som forandret byer og steder, hvor det ikke var igjen noen på puben, men de kom på møter, og det var ingen krangleflanter igjen, kan du si. Det var så mye av ånd, halleluja, I Guds menighet. Ja. Og for hvert menneske så det jo ingen grense for hva Gud kan bruke en til, men det ego mitt og vårt, som vi har alle. Hva lar vi kors og det nye oppstandelseslivet som bor I oss få lov til å virke? Ikke sant? Det der. Og sammen da, fordi at det var, en ting å gå alene, men det vanskeligste når det to, tre, fire, fem som skal finne ruta sammen, og når det en menighet, halleluja, det et mirakel. For da må vi ha Guds hjerte og den hellige ånds samfunn. Så da kom Gud, og så skal du høre hva som skjedde. Jeriko var omhyggelig stengt av frykt. Og det møter du. Når vi bygde menighet i Arendal, så var det en sånn en frykt. Og det var en by, ikke Arendal, men en by ved siden av, som var totalt stengt. Akkurat som Jeriko, av frykt. Tenk, nå kommer det noe nytt. Nei, det kommer ikke noe nytt. Det bare det at vi forkynte troens ord. Vi forkynte at Jesus lever. Vi begynte å be med syndere, helbrede de syke og løse de bundne. Men menigheten som da I ørkenen, eller I Egypten, nei, dette ikke vi vant til. Nei. Også I stedet for å kunne kommunisere med hverandre, så det frykt. Dette det her. Nei, vi vil ha det slik vi hatt det. Amen. Det annerledes I dag, men det tatt sin tid. Det akkurat som, for da måtte den begynne å gå rundt Jerikos murer, ikke sant? Ja. Og det jo klart det, spørsmålet var det, jeg synes jo, det var jo litt at de skulle gå 13 ganger. Det hadde jo greit seg med en gang. Det hadde det hvis Gud hadde sagt det. Men han sa ikke det. Det har med noe av dette med utholdenheten og lydigheten. Og han sier da i 6, vers 8, da Josua hadde talt til folket, gikk 7 prestene frem, de som bar hver sin sofar foran Herrens ansikt, og de blåste I sofar, altså den der, jeg skulle ha tatt med det I dag. Nå skulle jeg blåst litt for dere, hvis jeg hadde klart å få lyd, det tror jeg hadde klart. Og Herrens paksar fulgte etter dem. Og så var det helt klart at I vers 10, Josua hadde befalt folk og sagt, dere skal ikke rope, eller gi lyd fra dere, ikke en eneste ord må komme fra deres munn før den dagen jeg sier rop, da skal dere rope. Det vanskelig det. Det vanskelig det. Da måtte de være under autoritet. Og jeg har merket, det sterkere møtene blir av salvelse, dess lettere det for å komme I disorder. For det noen som får noe da og noe da, men vi kan vente til å ha den her. Ikke en gang så trenger vi bare litt, slappe litt av. Vi trenger å Det var en du som var så klok, vet du hva han gjorde for noe? Han kjøpte 5 minutter på TV I Amerika, hvor det ikke var en lyd. Og mange av sterke møter nemlig det hvis vi klarer å zoome inn. Altså, vi har et sånt program, vi så programmert. Ja, men vi vet akkurat hvordan et møte skal begynne. Det behøver ikke å begynne sånn. Kanskje vi kan bare sitte og be litt. Kvekerne gjorde det. Ja, at den hellige ånd kom. Kanskje vi skal begynne med bare å være innstilt. For de fleste som kommer, de kommer, noen kommer inn fra en arbeidsdag, men på søndagen da, så klart vi kommer oppbygget I den hellige ånd. Amen. Det jo sønnens dag. Og så vi I forventning. Så kan vi sitte litt, og så kan det kanskje begynne med en tungetale. Kanskje det kan komme med et visdomsord. Og så vil vi kanskje svare lovsang. Og så det undervisning, og så ser vi, så det noen som sier, oi, Herren har åpenbart seg for meg. Sånn det når vekkelsen begynner å bryte frem. Frihet. Men han må lære å kjenne den hellige ånd. Og så må vi ikke,
Det det som må til. Så blir jeg nervøs. Nei. Halleluja. Amen. Amen. Takk for det. Han her. Ja. Men det har med det at du lærer stillhet I lønnkammeret ditt. Så du lærer å kjenne den hellige ånd. Amen. Det så viktig. Og vet du, da det så spennende altså. Ok. Men de sa, tenk på at de skulle gå. Og så står det om at det var en baktropp. Det finner du i det jo kapittel 6, vers 13. Men baktroppen kom etter Herrens ark. Det alltid en baktropp som du må dra på. Ja, ja. Du kommer etter. Men alle skulle være med. Og så kom det hvor Josua sa, nå kan dere rope. Ok, og hva skjedde da? Ja, det noen som har hatt åpenbaring om at det var en engle her som kom og bare tråkket på disse murene, så det falt ikke over ende, men bare datt rett ned. Jeg har vært på det stedet der. Og vi har jo, men I hvert fall så falt det. Fordi at det var sikkert veldig mange, eller I hvert fall en god del, som kom med veldig opplysninger til Josua. Kan vi ikke stanse med dette tullet her nå? Nå har vi gått I 5 dager, og vi slitne. Og I Jeriko det ofte varmt, spesielt altså. Det jo en, det ligger jo en 300-400 meter under havet som døde havet. Det ligger jo nær ved døde havet. Og kan vi ikke heller be litt sammen og finne et råd? Har vi noen krigsmaskiner eller hva som helst? Men Gud hadde fortalt Josua, og han var modig. Ledere trenger mye mot. Svært mye mot når man skal innta nye områder. Ja. Men vi må høre på, fra Herren, og vi kan dele det sammen. Og der vi nå, så vil Gud ha oss videre. Vi har så vidt begynt å lea litt på lilletåa, og litt grann på stortåa. Men nå det så viktig for oss. Gud, nå kommer du og vil vise oss veien videre. Og vi vet det. Det første punktet innvielse. Ja. Og vi skal bare komme litt, enda litt mer tilbake på dette. Men her ser vi altså at seieren ble vunnet nettopp. Halleluja. Det står at muren raste sammen, står det. Amen. Det var jo en spesiell kvinne I den byen da. Husker dere navnet på henne? Det spesielt. Hun var en spesiell kvinne. Og igjen står det I vers 12, kapittel 6. Det 17, mener jeg. Nå skal byen være lyst I bann. Både byen og alt som I den skal tilhøre Herren. Bare horkvinnen. Hun hadde jo ikke noe særlig god titel da. Nei. Bare horkvinnen Rahab skal få leve. Hun og alle som I huset hos henne. For hun skjulte utsendingene vi sendte. Og så var det en betingelse. Hun måtte samle familien sin under skarlagens nord. Og så står det videre også at I vers 24 og 25, vi kan lese vers 25 da, Josua sparte horkvinnen Rahab, hennes fars hus og alle som hørte til henne. Derfor har hun blitt boende I Israel til denne dag, fordi hun skjulte utsendingene Josua sendte for å speide på Jeriko. Denne horkvinnen satte spor etter seg I livet. Kraftig. Hvorfor? Hun tok imot troens ord. Ingen andre. For hun visste, hadde hørt, og hadde hun hørt, om Gud stor, hadde ført dem gjennom Rødehavet, det tok hun inn I seg. Nå vet jeg, disse kommer til å innta Jeriko. Og vi vet det I denne tiden her nå, det Guds menighet virkelig store mulighet. Vanskeligheten I verden øker, frafallet, skilsmisser, ungdommer tar livet sitt hundrevis I dette landet her, vet dere det? Og derfor det eneste redningen som alltid har vært, det Guds menighet. Vi klager på verden vi, og det elsker djevelen. I stedet for å si, vi har en Gud som større, la oss bygge Guds menighet. La oss gå sammen for å se Guds storhet. Amen. Ja. Og hva slags spor satte hun etter seg da? Hun giftet seg
Rahab etter hvert, med Salmon og Rutt og Rahab og Salmon fikk en sønn som heter Boas. Og Boas giftet seg med Rutt. Nydelig Ruts bok som vi skulle hatt undervist om. Det en av de flotteste kjærlighetserklæringer vi har i Bibelen angående trofasthet og godhet og holde fast med de man har, kan si, har vokst opp med. Og etter det så skjedde følgende at de fikk en sønn som heter Obed. Og Obed, han ble far til Isai. Og nå begynner dere kanskje å kjenne mer til. Og Isai fikk sønnen David. Som var med å forandre hele gudstjenestelivet. Og Israel ble en nasjon som reiste seg. Halleluja. En kvinne forandret hele familiekursen. Så det livet vi lever setter vi spor etter oss. Men hun vågde livet sitt selv. For hun tok imot speiderne og kunne ha blitt oppdaget og drept. Men hun stolte på trons og på Guds ord og tok imot speiderne og reddet og satte en helt ny kurs for hele sin familie. Horkvinnen, derfor er det så viktig, står bare det hun har blitt titulert hele tiden her i Josuas bok som horkvinne. Ja. Men senere ble hun kvinnen Rahab. En skjønnhetens kvinne. Amen. Tenk du hva Gud kan bruke et menneske til. Halleluja. For vi begynner å tro på ham. Og det skjer ofte da, der vi er nå, er vi villige da, til å nære oss og gå videre med Herren. Så dette blir jo en enorm seier. Og så kom da neste punkt. Og vi kjenner oss igjen her. Her i menighetssammenheng. Rundt omkring. Byen Ai faller. Kapittel 8. Her står det. Herren sa til Josua: Vær ikke redd og bli ikke nedbrutt og frykt. Og så kom det fra vers 3. Så brøt Josua opp sammen med hele stridsstyrken. Nå er kapittel 8 nå. Ja. Nei, det er i kapittel 7. I kapittel 8 skal vi komme til etterpå. Men der står det i vers 3 i kapittel 7. Da ventet de tilbake til Josua og sa til ham: La ikke hele, for de hadde vært med og sett på hvordan det var i Ai. Da vendte tilbake til Josua og sa til ham: La ikke hele folket dra opp, men la omkring 2 eller 3 000 menn dra opp og slå til mot Ai. Slit ikke ut hele folket, men dra dit, for det er få folk i Ai. Og så dro 3 000 menn. Men hva skjedde? De tapte. Nå hadde de hatt noe kjempesvære seier av Guds mirakler og Guds kraft. Og så plutselig så drar de opp, og så taper de. Og Josua var knust. Og det var godt. Hva er det som skjer? Da flerret Josua klærne sine og falt til jorden på sitt ansikt foran Herrens ark og ble liggende helt i kvelden. Han var så knust, både han og Israels eldste. Og de strødde støv på hodet sitt. Josua sa: Herre, Herre, hvorfor har du ført dette folket over Jordan? For å overgi oss i amorittenes hånd, så de kan utrydde oss. Hadde vi vært fornøyde med å bosette oss på den andre siden av Jordan? Å Herre, hva skal jeg si når Israel flyktet for fiendene sine? For kananeerne og alle som bor i landet får høre det, og de kommer til å omringe oss og la våre navn bli utslettet på jorden. Hva vil da du gjøre med ditt store navn? Det kom opp. Hva med hans navn? Og så kommer det videre, skal du høre. Så sier Herren til Josua: Stå opp. Hvorfor ligger du slik på ditt ansikt? Israel har syndet. Og nå kommer den kraftige kosten. Og de har altså overtrådt min pakt som jeg bød dem. For de har også tatt noe av det som var lyst i bann. De hadde både stjålet og bedratt.
og de har gjemt det blant de selv eier. Derfor kunne ikke Israels barn stå seg mot fiendene sine, men de måtte flykte for fiendene sine, for de selv er lyst i bann. Jeg vil ikke lenger være med dere hvis dere ikke får bort det bannlyste fullstendig bort fra deres midte. Stå opp, hellige folket, og si, hellige dere, til i morgen, for så sier Herren Israels Gud, det som er lyst i bann er i din midte, Israel. Du skal ikke stå deg mot fiendene dine før dere tar det som er lyst i bann fra deres midte. Hva var det som hadde skjedd? Tenk du, en hel nasjon tapte. For det var synd. Ja, det var synd i leiren. Vi kan be, vi kan faste, vi kan lovsynge. Kommer ingen sted videre hvis ikke vi får ut synden og stoltheten. Og det som Herren misliker i våre liv. Amen. Og hva var det som skjedde nå da? Jo, da kom det at hver stamme ble tatt ut, så ble en hver ett tatt ut, og så ble en hver familie tatt ut. Og så kom det en mann som hadde gjort det, som var grunnen til det som hadde skjedd. Han heter Akan. Kan vi lese om Akan? Så førte de fram hans egen familie, mann etter mann, kom. Og Akan, som var sønn av Karmi, sønn av Sabdi, Seras sønn av Judas stamme, ble tatt ut. Da sa Josua til Akan, min sønn, jeg ber deg, gi Herren Israels Guds ære, og bekjenn for ham, og si meg nå hva du har gjort. Skjul det ikke for meg. Akan svarte Josua og sa, det er sant, det er jeg som har syndet mot Herren Israels Gud, og dette er det jeg har gjort. Da jeg så et vakkert babylonsk klesdrakt blant bytte, sammen med 200 sekel sølv og en gullbarre som veide 50 sekel, fikk jeg lyst på alt dette og tok det, og der er det skjult i jorden under i teltet mitt, sølvet nederst. De pene syndene ligger nederst, ja, gjemt. Herren kjenner hjertene våre. Så det at vi får være i lyset og bli renset. Amen. Og så kom da, hva var det som skjedde? Jo, de Akan, de var jo så strenge, men dette var jo lovens tid, så Akan måtte dø på grunn av sine overtredelser selv, om han hadde bekjent. I dag er det jo noe annet, for dersom vi bekjenner våre synder i dag, så er han trofast og rettferdig, og så forlater han oss syndene våre, og så renser han oss fra all urettferdighet. Men det er så viktig for hver og en av oss at vi vandrer i lyset. Og man tror det at menigheten, den er min. Det har aldri vært, det er hans menighet. Og vi kan da ikke finne på å gjøre hva vi vil i Guds menighet. Og spesielt som leder, vi må høre fra Herren. Og Gud hjelpe oss til å gå videre sammen. Og det er ingen grense hva Gud kan bruke Guds menighet til når det er renselse og kraft. Amen. Og hva skjedde nå da? Jo, nå var det slutt på overfladiskhet, for de sendte bare 3000 mann opp. Nå var det 30.000. Og nå tok de det seriøst. Hør hva jeg sier. De tok det seriøst. De gjorde ikke som de ville, men de tok seriøst og vant seier over fienden. Halleluja. Og det er der det ligger. Djevelen er beseiret. Men når vi har renset i Jesu blod, så har vi autoritet. Og vi ønsker og lengter etter å se Gud bevege seg. Og at du og jeg vokser, så ikke bare blir opptatt med deg og meg, men at Herre, frels, forløs, skap noe nytt, erobringsånd. Og det er jo klart, en forretningsmann, det kom for meg igjen, som driver business. Og så plutselig så tar han et oppgjør. Det har jo ikke vært noe vekst, de er på vei til underskudd. Men det gjør jo ikke menighetene og lederne. Har vi det første tegnet på at det er noe som ikke stemmer, vinner vi mennesker. Men vi stopper ikke opp. Vi søker ikke Gud. Gud, det må være noe som ikke stemmer når ikke vi vinner mennesker for Gud. Og folk blir helbredet. Amen. Så Gud må hjelpe oss. Vi er inne i en fase nå hvor Gud vil forløse mer av Guds kraft. Og at vi får troen og erobringsånd, for det har med tro. Og dette har med at det er ikke enmannsjobb, det er ikke tomannsjobb, men at vi sammen kan begynne å forstå. Dette er
For vi ønsker å se vanse forandret. Hvem ønsker mest av det? Gud. Du og jeg hadde ikke gjort det hvis ikke Gud hadde begynt å tale til oss. Amen. Men vi opptatt med gode møter og mindre gode møter, og vi trenger mer av Guds nærhet. Men det livet vårt i hverdagen, og ikke denne negative tonen. Uff, nei, vi får denne troens positive kraft. Og vi inntar ai, halleluja. Og vi inntar Jeriko, det var jo det første. Og vi inntar steg for steg, men det steg å gå i hvilken posisjon vi står i. Her guddommelig strategi for oss alle. Hva vi igjen driver med. Sånn det også når jeg også vinner familien sin. Så ser jeg nå at du har ting, noen i familien din som kanskje ikke frelst. Kanskje det kan være onkler eller tanter, barnebarn eller hva det måtte være. Jeg har noen. Og da ser jeg det. At dette her må jeg reise meg opp for. Og stå. Fordi det min rett å se barn og barnebarna våre frelst. Det vår rett. Du kan lese fra profeten Jesajas. Halleluja. Og det vår rett å se mennesker frelst. Det vår rett å se mennesker helbredet. Amen. Og da vil han bruke oss sammen. Og det jo klart det at der hvor mennesker vil komme og få hjelp, både når det gjelder legedom til ånd, sjel og legeme, når kjærlighetens kraft begynner å flyte sterkere, det jo Guds menighet. For Jesus har det, og han har alt. Og så bor han i oss, men sammen så blir det en kropp som beveger seg og får se Guds herlighet. Amen. Vi ikke der, men vi driver og skal bevege oss. Så vi driver og skal bevege oss, og så det helt av spørsmål, vil du være med? Ja, halleluja. Så han måtte stille opp folket, broder Josva, igjen og igjen. Halleluja. Så når du da leser da, kapittel 8, så står det etter at de hadde vunnet seier, i kapittel 8, vers 30, så står det, bygde Josva et alter for Herren Israels Gud, på Ebalfjellet. Slik Herrens tjener Moses hadde befalt Israels barn, som det står skrevet i Moses lovbok. Et alter av hele steiner, som ingen mann har brukt jernredskap på, og det bar de frem brennoffer og fredsoffer til Herren. Og Gud bruker ikke jernredskap på oss. Han bruker sin kjærlighet om vi vil. Amen. Som jeg sier når jeg har vittnet for mennesker eller ungdom, så sier du ser i naturen, sier jeg, at det lys, og det mørke, og det natt, og det dag. Det en Gud, og det en djevel. Jaha. Og så har vi fri vilje. Og så sier jeg, Hellig Ånd her. Ja, hvordan kan jeg vite det, kan jeg si til dem? Jo, like sikkert som det luft her. Har du sett lufta, sier jeg? Nei. Men tankene våre da, tankene våre jo det mest sentrale at du her nå, det at tankene har gitt ordre til viljelivet ditt. Så det alltid det usynlige som styrer det synlige. Ja, jaha. Og så sier jeg til slutt, Gud har gitt deg fri vilje, hva vil du? Og det som med oss også, vil vi videre? Det der det ligger til å bygge Guds menighet, som jeg sier til uforelste. Og da forstår, ungdommen tar det med det samme, og så viser dem da til Johannes 1,12. Får dem til å lese det. Og da forstår de. Det kan være for noen av dem blir bevart. Men flest av dem, når de kommer i nød, så det noen som sitter igjen. Vær klar over det. For vi går inn i en tid av veldig mye uro. Men da skulle det være en oase, halleluja, midt på stedet hvor folk vil komme og møte Guds kjærlighet og tro og optimisme, for vi har det beste fremfor oss, og det ikke grense hva Gud kan bruke denne menigheten til, men det begrenser vi, for han har gitt oss alt. Hva vil vi? Vil vi høre? Vil vi ta tak i dette? Amen. Og det med strategien. Halleluja. Og når man ser dette, så det jo spennende også å tenke at jeg og du får være med. Koster noe? Ja. Det lidelser? Ja. Det oppstandelse? Ja, ja, ja. Men tenk, venner, han kommer snart nå, så nå gjelder det å jobbe. Men derfor Josvas bok, vi finner det i Efeserbrevet, parallellen, erobring. Husk det,
De hadde ikke erobret noe i de 40 år menigheten var i ørkenen. Og ingenting i de 400 årene de var i Egypt av det de skulle ha, av det som var visjonen. Gud har en visjon for denne menighet, det det som er. Og det må jeg og du få ned, og det å være. Og vil vi være med, dess flere som melder seg på, det går jeg for. Amen. Ja, men det slik, og det slik. Få vekk det tullet der nå. Begynn, vi søker Gud i bønn og innvielse. Og vi roper til Gud dag og natt nå, i menigheten her. Halleluja. Det stort. Og det blir større. Og det blir størst når vi hjemme i himmelen. Da får du igjen, for det kommer en lønningsdag. Ja, vi får lønn her nede også. Du går an å få lønnspålegg hver dag her. Ja. Bibelen sier det. Frimodighet er stor lønn. Tenk på at det står ikke bare lønn, det står stor lønn. Stor lønn. Wow. Det er noe det. Det er noe det, Johannes. Tenk at du er for stor lønn hver dag. Den bankkontoen, den øker jo nå så stadig. Vi må inn på se hvor mye er det på kontoen nå. Er det så mye? Halleluja. Men det går ikke an å overtrekke bankkontoen til Gud, vet du. Nei, den like full. Om vi tar ut, ikke det bra? Amen. Men visdom gir du oss Gud nå. Videre, for det ber jeg om, og Margot og jeg ber hver dag, tror jeg, om visdom og innsikt. Det nye steg. Selvsagt, å ha møter og arrangere, det klarer vi alle. Men det jo Guds sak til å inngi stegene videre, til at vi kan erobre ting og sette føttene på steder hvor djevelen har holdt fast før. Nå må han vike. Amen. Halleluja. Og sånn er det på Borøg også. Vi har begynt, og nå stegene videre. Og det er en av strategiske tingene vi kan be om. Gud, send oss en eller to ungdommer som tent av Gud, som kan gå inn. Det en side av det. For å kunne erobre noen flere som blir disipler. For det vanskelig for oss å være disipler. For da må du være elev, og da må du være så ydmyk at vi må høre og gjøre. Ja, nei, jeg gjør det som passer meg. Men det går ikke det i et teamarbeid som menighet. Skal vi videre, så er det nettopp dette med den hellige ånd, og han hjelper oss. Halleluja. Og det har ingenting med at noe skal bli styrt. Han bruker ikke jern, men det den hellige ånds kjærlighet som sier, dette veien. Dette veien sammen. Så begynner du å drømme gode drømmer. Halleluja. Så begynner Gud å tale profetisk. Se, dine ungdom kommer til deg. Halleluja. Se, jeg gjør noe nytt. Nå spirer det frem. Herre, vi takker deg. Fordi at du underviser oss og hjelper oss. Halleluja. Takk for det ting enkelte ganger du viser på i våre egne liv. Og vi må omvende oss, og du renser oss. Men du er glad i oss. Og det frihet, og det godhet. Takk for vennene som har kommet i dag, og alle de som vil høre senere også. Styrk hver og en. Gi hver og en mot, Herre, til å gå med deg. Og menighetslivet her i Sion og hele Listerland, Herre. Takk for en oppstandelsestid ved å høre fra deg og gå med deg i Jesu Kristi navn. Og folket sa, amen. Det var det. Gå, begynn å lese i dette. Skjønner du, det så mye visdom og innsikt for oss alle. Ja, sitter to vekkelsesjenter på første benk her. Halleluja. På tredje benk vet ikke hva jeg skal si. Nei, det er andre benk. Det er tredje benk vet ikke riktig hva jeg skal si. Fjerde benk sitter bare én. Men så fint at dere er her da. Altså det som at Gud har jo aldri vært avhengig av mange, men han må ha en eller noen. Må ha noen. Amen. Som vil. Amen. Og jeg var oppmuntret av å være ute på Borøg på tirsdag, for jeg merket det var en ny atmosfære der. Og gjennom dette her, så er det åpenhet og godhet, så vi kan få lov til å stå sammen og være med. For det er det viktigste arbeidet i universet. Det er å bygge Guds menighet. Men det kan ikke bygges med runde steiner. Men det må være hele steiner. Amen. At vi kan hjelpe hverandre og styrke hverandre. Halleluja. Og tenk på det at nå er vi snart inne på det. Tenk på alle de som kommer til å bli frelst også på husbesøk her.
Vi vil dra, vi vil etter hvert se og dra familien inn til Kristus. Det blir herlig. Og så vil de komme, også her. Jeg har bakt kake. Nei, ikke jeg igjen. Det var språkfeil. Det er ferske. Hva kaller du disse ferske? Det er kaneliboller. I dag har jeg bare spist to, så du kan ta tre.